Dette er jo en maktdemonstrasjon på et instrument. Altså, det kunne vært 200 år tilbake I tid. Det et gammelt instrument. Det bare mekanikk, det luft. Det du som lager lyden, det du som lager om det skal være sterkt eller svagt. Og det fingrene som bare flyger over et klaviatur, og du har forskjellige rytmiske figurer I den venstre hånda. Og jeg spiller trekspill med høyre hånda, og du spiller med begge. Altså, jeg kjempedårlig på det instrumentet. Du kjempegod. Gratulerer. Takk skal du ha. Jeg så imponert over deg, Mathias. For du bare ren musikk. Det som kommer ut av deg, ja, det masse teknikk, og du øver veldig mye. Men dette her rett og slett musikalsk genialt. Jeg oppfordrer folk til å stemme der hjemme. Ja, dette her helt unikt. Du så god teknisk at vi glemmer at det teknikk, og det det alt handler om. Du så fantastisk, og jeg tror, I mitt stille sinn, og jeg håper også at norske folk forstår det her, jeg tror du har muligheten til å vinne norske talenter. Takk skal du ha. Jeg synes det sykt gøy å se deg spille. Gøy. Jeg blir glad av å se hvor flink du og jeg blir inspirert av din lidenskap. Du en geni. Takk.